Vi skal nå møte en mann som du kanskje har hørt om før her I radioresepsjonen. Han heter Sebastian. Jeg vet ikke hva han heter forrige gang, men han heter I hvert fall Sebastian nå. Og han mannen som ikke har fått folkeskikk inn med morsmelken. Han en veldig usympatisk type, det ikke enig? Stemmer. Ja, skal vi høre innslaget om... Han er jo helt febrilsk, han vil jo gjerne ha folkeskikk, mm. men han klarer det ikke. La oss høre. Hei, Sanopsa. Jeg heter Sebastian. Jeg 28 år. Jeg har et jævla stort problem, og det at jeg ikke eier empati for andre mennesker. Og det dritøtt for meg, for jeg vil så jævlig utrolig gjerne bli likt av omgivelsene mine. Og problemet at jeg ikke har fått folkeskikk og empati inn med morsmilka. Og det et fuckings problem, liksom. Nå skal jeg bare besøke en fyr som ligger på Ullevål. Det syk et eller annet. Hei, alle Tommy, se på sykingen da! Hei, jeg bare sier han til... Det kult at du kommer, altså. Det hadde jeg faktisk ikke regnet med. Det så jævlig fett å se deg, Tommy. Går det bra med deg, eller? Nå vet jeg ikke om du helt vet hvorfor jeg her, men jeg har jo fått påvist leukemi. Ja, går det bra, eller? Altså, jeg vet ikke helt. Altså, nå har jeg fått blodoverføring. Oh, blodoverføring, wow, that's oversharing, altså. That's just so gross, Tommy, fy faen. Ja. Hva, når du kommer ut, Tommy, så bare stikker vi på grisefilla, altså. Det blir så konge, da. Jeg ble helt konge, altså. Du, Sebastian. Ja, lykke til med den leukemien, altså. Fader, jeg håper det går over snart. Ja. Ciao, I'm Ari. Ha, Tommy. Tommy kul, kise. Faen, jeg prøver så godt jeg kan, liksom, å komme godt overens med nye folk som jeg møter. Men det fucking mulig, liksom. Faen, jeg prøver å være dritkoselig. Fuck, ass, jeg prøver jo å engasjere meg I hvordan folk har og sånn, da. Hallo, Katrine, what's up? Hei, Sebastian, går det bra? Ja, det går så jævlig bra. Og du, da? Sverd igjen noen pølse I helga, du, eller? Du, det der så usmakelig, Sebastian. Wow, wow, har vi P to the M to the S eller PMS på besøk, eller? Det så jævla edgy. Chill da, Katrine. Du spurte bare om du hadde hatt det iberfett I helgen. Nei, vet du hva, det var faktisk ikke det du gjorde. Du spurte om jeg hadde svelget pølse. Åh, metafor, bitch, metafor. Jeg snakker I bilder da, tjukka. Hvorfor du sånn, Sebastian? Hvordan sånn? Åh, veltrent mener du? Jeg trener 4 ganger I uka. Du skjønner ikke at du så utrolig dum, du. Jo, den som sier at andre dumme, dem bitcher selv. Tyggelig på den da, bad breath, Kline. Nei, takk. Kødda. Jeg ser jo selv at jeg ikke den mest hyggelige her I verden, liksom, men jeg håper at noen finner opp en fucking spille eller noe som jeg kan ta da, for å få litt folkeskikk og sosiale antenner, for det jeg ikke, liksom. Jeg kan godt synge den fedeste låten jeg vet om, videre. Jeg kan godt synge den. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk, on the catwalk, on the catwalk, yeah, I shake my little tush on the catwalk. Fan, right, said Fred, det bare så jævlig bra. Fan, det lukter gammel menstrus her. Wow, har du rapet, eller? Fuck. Fan, jeg trenger hjelp, liksom. Jeg trenger et støtteapparat, fuckface, skjønner du, eller?